Går du med tanker på å tilegne deg en eiendom med upåklagelig utsikt, og ikke minst å få deg til å sveve over Skien by, ja, da er dette her et perfekt alternativ for deg. Boligen gir et meget godt førsteinntrykk. Allerede for gårdsrom med dobbelt garasje og to ladere til elbil. Dette huset inviterer til komfort og eleganse. Den åpne stua gir deg følelsen at du svever over Skien by. Her er det gjennomgående god standard. Dette er en bolig som selv den mest kresne boligsøker vil ligge. Utsikt over hele byen får du fra alle rom, om du vil det eller ei. Med på kjøpet får du majestetisk utsikt, så sant som blir brungaranti. Det som er ekstra spesielt med dette boligsalget, er muligheten for å tilegne seg naboeiendommen. Rekkes tiden i. Som du skjønner, dette er en sjelden mulighet. Se mer informasjon i annonsen, eller ta kontakt direkte med meg. Gleder meg til å se deg på visning.